Vår neste taler har Norges nydeligste dialekt og bunad. Han ble den yngste KrF-er til noensinne å møte på Stortinget, var han som 20-åring i 2006 møtte som varamann. Han ble nylig utnevnt til barne- og familieminister, og denne uken så ble han dessuten innstilt som ny leder av Kristelig Folkeparti. Han har stått frem som en modig leder akkurat da det trengte som mest. Kjære Kjell Ingolf Ropstad, i denne salen og i de tusen hjem der dette sendes, skal du vite at det er veldig mange som er takknemlige for det du har gjort, for at du er der du er akkurat nå. Det er en stor glede å ønske deg velkommen til Oslo Symposium for første gang. Og la han nå få kjenne seg hjertelig velkommen, mine damer og herrer, Evjes store sønn, den neste lederen av Kristelig Folkeparti, Kjell Ingolf Ropstad. Tusen takk for flotte ord og for varm velkomst. Det har vært en spesiell høst og vinter i KrF. Det hadde ikke kanskje ikke unngått og lagt merke til. Det har vært sterke meninger, det har vært harde fronter. Og jeg vil starte med å si det at KrF, det ville vært KrF uansett veivalg. Fordi KrF har valgt side for lenge siden. Vi har valgt side med barna, med familiene. For et samfunn med plass til alle. For et samfunn som skaper arbeidsplasser vi kan gå til. For å forvalte ressursene og pengene til det beste for alle og også for fremtidens generasjoner. KrF stender for menneskets ukrenkelige verdi. Fra unnfangelse til naturlig død. KrF stender for nestekjærlighet, omsorg for oss neste. For familien, for nabolaget. Nestekjærligheten den stopper ikke med Norges grense. Vi har også et ansvar for verdens fattige og forfulgte. KrF stender for de kristne verdiene. Nestekjærlighet, menneskets ukrenkelige verdi og forvalteransvaret. Når det stormer litt så hender at folk spør meg, henne henter du energien fra? For meg så er drivkraften med å jobbe med politikk, det er den samme, uansett samarbeidspartner og situasjon. Den drivkraften er de kristne verdiene. Et av mine store politiske forbilder, det er William Wilberforce. Han ble valgt inn i det britiske parlamentet i ca. 1780. I starten av 20-årene, det er en perfekt alder å bli valgt inn i et parlament på. Men 5 år senere så ble han kristen. Han vurderte å vie livet sitt til forkynnelse i stedet for politikk. Han valgte likevel politikken fordi han så at det arbeidet som ble gjort der, det var så viktig for samfunnet. Det radikale, kristne menneskesyn, det utfordrer han. Alle mennesker har den samme ukrenkelige verdien. Wilberforce, han brukte hele sitt liv til å bekjempe slaveriet. Han hadde etablerte politikere mot seg. Han hadde næringslivet mot seg. Han hadde alle samfunnstoppene mot seg. De mente at slaveriet var nødvendig. Økonomien og systemet krevde det, sa de. Men Wilberforce, han visste hva han trodde på. Han visste at dette var ikke rett, og derfor så kjempet han. Og han lykkes. Jeg har ingen grunn til å unnskylde at jeg kjemper for de kristne verdiene. Tvert imot. Det er jo nettopp deg jeg er stolt av.
Når en hører den politiske debatten, så er det noen ganger skulle tro at norsk kultur og verdier ble grunnlagt på 60-tallet, og at det er staten som har bygd landet. Det hender at jeg egentlig har litt lyst til å invitere en del politikere og andre med på en liten historietime. Bare se på velferdstjenestene som i dag tes som en selvfølge. Det er ikke Arbeiderpartiet eller staten som fant opp helse- og omsorgstjeneste. Tidlig på middelalderen så var det kjørkene og klostrene som var pionerer for dette. De startet ordninger for behandling og omsorg for syke og pleietrengende. Når en hører om kristning av Norge, så er det mange som kun tenker på at det var kirke som ble etablert. Men nei, en like naturlig del av det, det var etableringen av hospitalet. Ideen om menneskeverdet spredte seg. De syke og mest sårbare, de som før ble sett på som samfunnets byrde, barn som en mente ikke hadde livets rett, de har en verdi som ikke skiller seg fra andre. Sykepleiere, den mest naturlige delen av helsetjenesten, de varme hendene, de har sin opprinnelse fra diakonien, inspirert av det kristne kallet om å hjelpe de som er i nød. På 1800-tallet så hadde diakonissehusene et profesjonelt tilbud om utdanning i sykepleie for unge kvinner. Diakonene drev et omfattende helse- og sosialarbeid gjennom det lokale menighetsarbeidet. Å ha omsorg for hverandre og ta ansvar for hverandre, også når vi er syke og når livet er sårbart, det er ingen selvfølge. Det er inspirert av kristen tankegods. I dag så må vi kjempe hver eneste dag for at organisasjoner som stender for denne arven skal anerkjennes som en viktig del av den norske velferden. Mange blir uglesett fordi det ikke eies og drives av staten, men av ideelle og til og med kristne organisasjoner. Derfor så sier jeg det krystallklart. For meg er det en selvfølge at Blå Kors, Frelsesarmeen, Bymisjonen, Evangeliesenteret og alle de andre flotte ideelle organisasjonene, de skal fortsatt være en viktig del av velferdssamfunnet vårt. Det er ikke bare innen helse og omsorg at de kristne verdiene har preget landet vårt. Mange har tjent hele sitt liv for å bygge samfunnet og bygge landet. Hans Nilsen Hauge er en av dem. Han var mannen som så utfordringene i tida. Han sto opp mot makta. Han boblet over av skaperkraft. Han er nok best kjent som lekpredikanten som startet både, eller bidro til mange av de bedehusene vi har rundt om i landet. Men han gjorde så mye mer. Han startet over 30 bedrifter. Ikke bedrifter som skulle fylle lommene til eierne. Nei, hele filosofien var jo at verdiene skulle reinvesteres og skape nye arbeidsplasser. Det som ikke ble reinvestert i bedriftene, det ble brukt til å finansiere for eksempel lese- og skriveopplæring. Mennesket fikk totalt forandret livene sine. Hele lokalsamfunn ble forandret. Hauge var mannen som på slutten av 1700-tallet kjempet for at arbeiderne skulle få rettferdig lønn i rett tid. Han ga kvinner funksjonshemmer jobb og lederansvar. Han var talsperson for arbeiderne sine rettigheter, men han nevnes ikke av fagbevegelsen. Men de burde jo hylle han. ...250 år senere så ser vi fortsatt sporene mange steder i Norge og i næringslivet. Sporene etter en mann som visste hva han trodde på og hvilken verdi han kjempet for. Det inspirerer meg. Norge er et kristent land. Et land som har verdier, lov og regler som er preget av vår tusenårige kultur og kristne historie. Det betyr ikke at Norge alltid vil være det. Det var først når KrF gikk inn i regjering at vi ettertrykkelig fikk på plass sentrale formuleringer i regjeringsplattformen som løftet nettopp dette. Høyre, FRP og Venstre hadde jo glemt det på Jeløya. De ønsket verdinøytralitet. Nå skriver vi, sitat, «Vår kristne og humanistiske arv og tradisjon har gitt oss verdier som menneskeverd, nestekjærlighet og forvalteransvar.
Av disse har det sprunget ut idealer om likeverd, frihet, ansvar for seg selv og for hverandre, og respekt for naturen. Regjeringen vil basere sin politikk på disse verdiene og institusjonene som bærer samfunnet vårt. Sitat slutt. Ja, det er verdt en applaus. Det er ikke gitt at de kristne verdiene legges til grunn for politikken. At de overføres fra generasjon til neste generasjon. De må aktivt velges, vernes og gjøres relevante i en ny tid. For bare noen få uker siden så satt jeg, Olaug og Dag Inge på slottet. Det var et lite rom og en skrivepult og et lite vindu som var ut mot slottsplassen. På skrivepulten så lå det et ark, en ed. Der sto det: «Jeg sverger at jeg vil vise konstitusjonen og kongen lydighet og troskap, så sant hjelper meg Gud, den allmektige og allvitende.» Det var sterkt, og det var trygt. For dette ville vi ikke klare alene. Vi kjente på et stort ansvar, men også på et stort privilegium. Det er en viss ærefrykt jeg har når jeg tenker tilbake på de som er gått foran. Samtidig er det trygt å vite at de verdiene vi tok med oss inn i regjeringsforhandlingene, og som er til med oss på jobb hver eneste dag, de har stått seg i generasjon etter generasjon. De praktiske løsningene har endret seg, men verdiene, de har stått seg. Jeg mener at den regjeringsplattformen som landet har fått, den viser at verdiene fortsatt stender seg. Hør her. Vi skal gi 1% til bistand, og den skal vris i større grad mot verdens aller fattigste. Vi skal ta imot 3000 kvoteflyktninger, og vi skal bedre integreringspolitikken. Vi skal ha mye mer offensiv klimapolitikk, og har satt dere mer djerve mål. Vi har fått fullt gjennomslag for KrF sin distrikt, landbruks- og fiskeripolitikk. Ingen boykott av Israel. Tvert imot mer samarbeid og handel og kamp mot terrorlønn. Vi skal gjennomføre en likeverdsreform for å skape et samfunn med plass for alle. Og det er en ny kurs i de viktige etiske spørsmålene som berører menneskeverdet. Og for første gang på over 40 år så endres abortloven. På familiefeltet så må jeg lage en egen liste over gjennomslagene for det som mange. Jeg er kanskje litt med at jeg er familieminister også da. KrF sitt utgangspunkt, det er: vi skal styrke familiene, vi skal ikke styre dem. Familiepolitikken skal gi valgfrihet og fleksibilitet. Det er nok av stemmer som vil føre en familiepolitikk som først og fremst skal bidra til å nå helt andre mål. De bruker familiepolitikken for å oppnå noe annet. Mye aktverdige mål som likestilling eller integrering, men familiene skal ikke styres for å bedre statistikkene. Familien er et mål i seg selv, og vi skal gi dem tillit. Vi skal føre en politikk for å sikre sterkere familie, fordi familiene er byggesteinen i samfunnet. Det er mange politikere som sier at mammaer og pappaer velger feil hvis de bruker litt mer tid hjemme med ungene sine. Vi sier familien vet best selv. Vi skal gi familiene mer fleksibilitet og valgfrihet. Der Arbeiderpartiet og SV kjemper for å fjerne kontantstøtta, har KrF sikret familiene fortsatt valgfrihet. Der alle andre partier på Stortinget stemte for statlig styring og tredeling av fødselspermisjonen, så ønsker KrF at familiene skal bestemme mer selv. Og nå øker barnetrygden på første gang på over 20 år. Arbeiderpartiet gikk imot. De diskuterer å heller kutte og bruke pengene på tiltak som politikerne styrer, enn å gi dem til familiene. Vi skal øke barnetrygden mer. Det blir et skikkelig løft for alle, som alle barnefamilier vil merke. Men det vil bety mest for deg som har det tøffest. Vi prioriterer det. Fordi vi vil styrke familien. Vi vil ikke styre deg.
Det kristne menneskesynet er radikalt. Alle mennesker er like mye verdt, og menneskeverdet er ukrenkelig. Jeg blir trist når jeg hører debatten om aktiv dødshjelp. I en fersk undersøkelse så svarer 3 av 4 i Norge at de ønsker at det skal innføres i Norge. Spørsmål om menneskelig lidelse, de blir aldri enkle. Men jeg er likevel sikker på at svaret ikke er et tilbud om å dø. Men det er omsorg, det er smertelindring, og det er hjelp til å leve. Derfor så sier denne regjeringen krystallklart nei til aktiv dødshjelp og ja til aktiv livshjelp. Men for å være et samfunn med plass til alle, så holder ikke bare å si det. Vi må vise det i praksis. Derfor så jeg stolt over det vi fikk gjennomslag for, nemlig en likeverdsreform. Og er det en likeverdsreform, tenker du kanskje? Jo, det er en pakke med viktige tiltak. Ordningen med brukerstyrte personlige assistenter skal utvides. Vi får flere tilrettelagte arbeidsplasser for mennesker med psykisk utviklingshemming. Kvinner og par som venter barn, de skal få rett på en koordinator som skal gi deg informasjon. Akkurat i det de får vite at barnet kanskje vil ha spesielle behov. Det er en vanskelig beskjed å få. Men i de samtalene så skal ikke beskjeden være at nå vil de ikke vel bestille time til abort. Beskjeden den skal være nå stiller fellesskapet opp. Dette stender vi sammen om. Ditt barn er like velkommen som alle andre barn. Koordinatoren skal hjelpe med informasjon om muligheter og rettigheter. De kan sette foreldrene i kontakt med andre som har vært i samme situasjon, og som har kanskje et barn med spesielle behov. Det er en egen person i kommunen som skal være på de side. Ta kampene for deg, allerede fra før barnet er født. Foreldre som får beskjed om at barn i magen vil få et annet utgangspunkt enn andre barn, de har nok av bekymring. NAV og det offentlige hjelpeapparatet skal ikke være en av dem. Vi trenger et samfunn som møter kvinnene som er i en så vanskelig situasjon at vi møter dem med håp. En forsikring om at også de sitt barn skal bli tatt imot med åpne armer. Et samfunn som stiller opp, ikke et samfunn som påpeker hvordan byrde det vil være om de bærer fram barnet. Kjære alle sammen. At verdiene, de kristne verdiene, ligger til grunn for politikken, det er ingen selvfølge. Norge trenger KrF mer enn noen gang. Et parti som løfter de kristne verdiene, menneskeverdet, nestekjærligheten og forvalteransvaret. Tusen takk for meg.